smir oss aldri. Så er det null respekt ut på den banen der. Ok? Nå kommer vi hit, så skal vi gi skikkelig kamp og skikkelig juling. Ok? Er vi klare, eller? Ja! Spesielt Lene der, og så er det Pernille. Når dere kommer og ser, vi kan komme litt nærmere inn. Det blir litt vanskelig å spille inn der, ok? Vi presterer, vi ser ut som et godt håndballag. Vi henger ganske godt, det er fint sammen. Og så er det bare sånn, skal vi klare å komme fra det vi er på vei mot nå, som er et sånt hederlig, hyggelig tap, til å virkelig sette press på dem, så er ikke det så mye sånn. Ikke noen hokus-pokus-endringer, vi må liksom klare å dra med oss noen få marginer til, spesielt bakover. Trenger noen flere redninger, og det er ikke det sånn, jeg mener ikke at det er kommet 15 skudd som er enkle å redde, for det blir litt sånn, de er såpass gode at vi ofte, de gangene vi ikke på en måte holder oss ned og sånn, så blir det ofte en bra sjans. Men skal vi klare å henge med, så trenger vi på en måte at vi får plukket en 4-5 kanskje av de, eller noe sånt. Det er litt forskjellig. Ellers i forsvarsspillet, jeg tror det handler veldig mye om å fortsette å fylle på og være lojale til hverandre. Fortsette å hjelpe hverandre, fortsette å stupe inn i situasjonene. Se om vi kan være litt tidligere. Som tar de store analysene og oppsummeringen som rett og slett på, men det er for å være greit med tanke på at vi ikke ser hverandre i morgen. Når vi ser hverandre igjen på fredag, så handler det om arbeid med neste kamp, som er på søndag. Det er for viktig at vi sånn får lukket denne kampen når vi drar herfra. Ok. Det jeg er veldig fornøyd med, det er at det kjennes som vi på en måte tør å angripe kampen ordentlig fra start av. Virkelig, det er så jævlig lett å si. Men det synes vi på en måte klarer. Altså, det synes vi liksom klarer å legge ordentlig press på dine unger. Det er også det er viktig å ta med her.